Hvorfor har SpareBank 1 Østlandet tilsluttet seg FNs prinsipper for ansvarlig bankvirksomhet? SpareBank 1 Østlandet har tilsluttet seg FNs prinsipper for bærekraftig bankvirksomhet utifra hovedsak tre grunner. For det første så passer det godt med den tilnærmingen til bærekraft vi har vedtatt at banken skal ha. Og vi vil være en pådriver for bærekraftig utvikling og omstilling i vårt markedsområde. Og tenke for så vidt bærekraft i både store og små beslutninger. For det andre så ønsker vi å gi vårt bidrag i den globale dugnaden innenfor bærekraft og klima. Og for det tredje så mener vi at finansnæringen internasjonalt er viktig at det drar i samme retning i det temaet her. Hvorfor er det viktig for SpareBank 1 Østlandets fremtidige suksess å innrette seg etter FNs bærekraftmål og Parisavtalen? Det er viktig for SpareBank 1 Østlandet å innrette seg etter disse her prinsippene og Parisavtalen, for det kreves faktisk av oss for å være konkurransedyktig i fremtiden. Dessuten så har finansbransjen et stort ansvar for å være en pådriver for utviklingen innenfor dette området i samfunnet. Og vår ambisjon det er å forsterke de positive påvirkningene vi har og redusere de negative påvirkningene vi har på folk, samfunn og næringslivet. Hvordan vil prinsippet for ansvarlig bankvirksomhet hjelpe SpareBank 1 Østlandet til å møte de økende behov og krav fra bankens kunder, eiere, investorer og medarbeidere? SpareBank 1 Østlandets tilslutning til FNs prinsipper for ansvarlig bankvirksomhet, det er et sterkt signal både til våre kunder, våre eiere, investorer og ansatte for at vi tar bærekraft på alvor. Vi jobber hver dag på ulike nivåer i banken for å bringe oss videre fremover. Men for å lykkes i det samarbeidet så er det helt klart at vi er avhengig av både kundedom, vi er avhengig av interesseorganisasjoner og vi er avhengig av forskningsmiljøet for å lykkes. Hva håper SpareBank 1 Østlandet oppnå ved å tilslutte seg FNs prinsipper for ansvarlig bankvirksomhet? SpareBank 1 Østlandet er ikke den største banken, men vi tror at både store og små banker kan bidra til å utvikle bærekraftige løsninger og hjelpe folk til å bygge bedre fremtid. Og for oss så er prinsippet om til FN en viktig rettesnor i det arbeidet.